En søndag morgen, like etter den andre ryggoperasjonen, var jeg på vei opp på senga for å trene. Da kom det til meg som et lyn fra klar himmel. Freddy, du kan sitte på balansebrettet med bena på balansebrettet. Min første reaksjon var, det var umulig og livsfarlig. Men dette ville jeg prøve. Løsningen ble enkel. Et dempemateriale rundt kula på balansebrettet ga tilstrekkelig støtte, så det var mulig å balansere sittende. Hele meg var i bevegelse, og jeg forsto fort at dette var noe. Ideen ble beskyttet med tekniske patenter i Europa, i USA og Japan. Og ideen ble til backup-stolen som jeg startet å produsere. Backups spesielle funksjon består i at du sitter med føttene på en fotring, som en del av stolen. Dette fører til at du balanserer på den sentralt plasserte kulen med hele kroppen. Skrur du kulen fra grønt mot rødt felt, økes balanseutfordringen. Hoveddelen av understellet støpt i 100% resirkulert aluminium og designet for å ivareta høy slitestyrke, sikkerhet for brukeren og godt miljø. Setet utformet slik at det fungerer optimalt i forhold til ergonomi og sittekomfort. Det unike med backup balanseutfordringen du får gjennom bevegelse på kula og bena opp fra underlaget. Setet gir nødvendig støtte for bekkenet, foran og bak, og utformet slik at du får en naturlig åpen hoftevinkel. Som vitenskapsmann var det naturlig for meg å la de beste universitetene i Europa teste backup. Og resultatene viser det samme som jeg har opplevd. Sitting på backup styrker musklene som støtter ryggsøylen. Gjennom balanseutfordringen vil ryggens strukturer søke det optimale balansepunkt og jobbe ut og inn av dette. En balansert sittende stilling gir de beste ergonomiske forhold for ryggens strukturer, og i balanse blir det nesten helt umulig å sitte feil. Sitting på backup har gjort meg frisk i ryggen, og backup-effekten har hjulpet mange. Hittil har vi solgt mer enn 60 000 backup-stoler.